Einar Gerhardsen var født i Asker i 1897. Han var en politiker som preget stort sett hele gjenreisningen av Norge etter krigen. Han er derfor regnet som en av hovedarkitektene bak velferdsstaten. Som motstandermann under krigen kom han med i motstanderbevegelse og satt i konsentrasjonsleir i Tyskland og i Grini. Gerhardsen framstod som en samarbeids- og gjenreisningsmann i perioden preget av økonomisk vekst, utbygging av forbindelsene til utlandet, oppbygging av velferdsstaten, NATO-medlemskap og relativ politisk harmoni. Arbeidsgutten Gerhardsen gikk på møter i Arbeiderpartiets ungdomsbevegelse fra han var 17 år gammel. Han begynte først som på alvor som politiker i Arbeiderpartiets revolusjonære periode i 1920-årene. Gerhardsen ble flere ganger tiltalt og straffet for oppvigleri og auksjoner mot det borgerlige samfunn. Fram på 30-tallet begynte å følge partiets overgang i en reformvennlig retning. Gerhardsen var i utpreget grad et politisk menneske. Stort sett det meste i hans liv dreier seg om politikk. Einar Gerhardsen trådte seg formelt ut av politikken i 1969, men fortsatte å være en aktiv og engasjert i både samfunnslivet og partilivet. Som pensjonist ga Einar Gerhardsen ut sine politiske marmor og en ettertraktet foredragsleser. Einar Gerhardsen preget hele gjenreisningen av Norge etter krigen, og blir av mange betraktet som den mest betydningsfulle politikeren på 1900-tallet. Selve landsfader. Velkommen til Sondre Nord. Faen! Hei, velkommen til Sondre Nord. Fartig! Arbeidergutten Gerhardsen. Alvor som politiker. Han begynte på alvor som politiker i 1920-årene. Han var på 30... Utbygging... Du må ikke smi! Perioden preget av økonomisk harmoni. Det er feil igjen. Han fremstod som en samarbeids... Gerhardsen fremstod som en samarbeids... og gjenreisningsmann i en periode preget av økonomisk vekst. Nå er... Ja, men det går fint, eller du klipper det vekk. Nei, det er ikke sant. Jo, du kan jo klippe det vekk på... perioden da, i det politiske... Du har sluttet å smile, du homo! Gerhardsen var jo sinnssykt flink som politiker. Nei, du må ikke! Politiker. Siden hans poli... Siden hans politiske...